Enslige mindreårige asylsøkere barn og unge under 18 år som kommer alene til Norge for å søke asyl uten foreldre eller andre med foreldreansvar. De asylsøkere mens de venter på at søknaden deres som asyl skal behandles, og så kaller vi de enslige mindreårige flyktninger når de har fått flyktningestatus. Mange av de enslige mindreårige selv beskriver ensomhet, savn etter familie, venner og nettverk, og en opplevelse av utenforskap som de største utfordringene eller problemene i livet sitt i Norge. Det betyr at relasjoner noe av det viktigste vi kan gi de ungdommene for at de skal få en bedre hverdag. Det kan innebære det å bli invitert hjem på middag til noen, sitte rundt et middagsbord og ha en samtale, gå en tur sammen, gå på kino. I det hele tatt, alt som kan bidra til at de ungdommene får en følelse av å høre til et sted og være noen for noen. I 2015 kom det spesielt mange enslige mindreårige til Norge. Hele 5300 kom til Norge det året, og det utgjorde 17% av det totale antallet asylsøkere. Av den gruppa som kom, så var det spesielt mange unge enslige mindreårige. Og det betyr at vi har med en spesielt stor og en spesielt sårbar gruppe å gjøre. De fleste av de som kommer gutter, og de over 16 år, og de kommer fra Afghanistan, Syria, Eritrea, Irak, Etiopia og Somalia. Det her betyr at vi har med en veldig, veldig sammensatt gruppe barn og unge å gjøre, og man kan stille seg spørsmålet om det i det hele tatt gir mening å snakke om enslig mindreårige asylsøkere og flyktninger som én gruppe. De har veldig ulik årsak til at de har reist hjemmefra. De har veldig ulike erfaringer fra de landene de har kommet fra, fra den reisa de har tilbakelagt. De har veldig ulik religiøs bakgrunn, etnisk bakgrunn, kulturell bakgrunn, språklig bakgrunn, og så videre. De barn. De alene. De har ikke med seg foreldre eller andre med foreldreansvar for dem. De har ofte med seg erfaringer fra krig, fra katastrofer, fra terror, fra vold. De har vært ofte på en strabasiøs flukt eller reise, hvor de også har opplevd mange ting, for eksempel vold, overgrep, sult. Så kommer de hit til et helt nytt land med et helt nytt språk og helt nye kulturelle koder. Og til sammen så gjør det at de både har med seg noen helt bestemte erfaringer, og de får noen helt bestemte erfaringer når de kommer hit, som gjør at de i en sårbar situasjon. Kanskje skal vi heller snakke om de sånn, ikke som sårbare barn og unge, men som barn i en sårbar situasjon. Jeg tror det viktig at vi møter de ungdommene som ungdommer flest. De har de samme drømmene, håpa, ambisjonene, ønskene for sine liv som det andre ungdommer har. Derfor tror jeg det viktig at vi ikke møter de som enslige mindreårige først og fremst, men som ungdommer.